Nå begynner det å ta seg opp her. Ja, ikke vind, og masse blå himmel. Jeg håper det fortsetter sånn i dag. Vær så snill. Jeg skal opp det fjellet på andre siden nemlig. Så jeg vil i hvert fall ikke ha snø. Nå er det frost om natta, sånn at det er litt å riste av teltet om morgenen. Og ellers gnistrende vær, altså. Kjempefint. Det blåser nesten ikke, det er helt strålende. Og med søvn og mye mat i magen, så blir den bakken ikke noe problem i det hele tatt. Det er jo rene vidunderetappen. Det er et par dager siden det snødde som mest, og dermed er veien bar. Og at det går an å stå helt her oppe i bare undertøyet, det hadde jeg ikke regnet med, altså. Så utrolig for en fin dag. Og det betyr jo at jeg er vesentlig nærmere Latrabjerg, som da er dette målet mitt. Men nå skal jeg bare hygge meg nedover bakkene her. Tjo hei. Fytte Fabian, så utrolig deilig, gitt. Dette kommer til å gå fint, altså. Jeg tror jeg kom over på le-sida. I den grad det har et le-side. Jeg synes det blåser på alle kanter av det fyret. Dette fuglefjellet har naturligvis lunder og suler kanskje, og alker og hva vet jeg om sommeren. Men nå har de forlatt redet og dratt ut på havet og sydover. Så her er jeg nesten alene, bortsett fra 4 sauer. Og det er ikke så verst. Den veien der ligger Sydpolen. Det er raka veien rett sydover. Ingenting er i veien, det er bare hav, hav, hav. Motsatt vei. Nordpolen, rett fram, kan ikke ta feil, kjør på nordover. Ingenting i veien. Det vil i praksis si at den lengdegraden jeg står på nå, det er det bare jeg av alle levende vesener på landjorda som befinner seg på. Og det er litt fett. Med mindre det er en eller annen sånn sydpolfarer som utrolig uheldig skulle gå akkurat over denne lengdegraden her nå, så er den streken jeg tegner på bakken, det er bare min lengdegrad. Så der. Yes! Jeg hadde en idé om at jeg skulle sette opp telt, og det skulle være så koselig her ute, men det er jo ikke noe koselig her. Det er jo blåser, og det er surt og grått, og jeg ser hvordan strømmen river i havet utenfor her. Men det er sykling, det er for sent. Nå er det oktober. Og Island blir snart is. Jeg skal være heldig hvis jeg i det hele tatt kommer over de fjellovergangene jeg skal over nå. Nej, vi har tagit den. Ja, hattene, ja. Okay. These looks just as good as anywhere. Now we'll go looking for white sheep. Ja. White sheep in the snow. Yeah. Det var ett snow. Thank you so much for inviting me. This is a most beautiful day. Vi er på samband med andre som leter etter sauer i samme område. Can you see any? No, not yet. Maybe we won't. They are all down the hills already. But it's a wonderful trip anyway. Litt mye snø på objektivet kanskje, beklager. Det er rart å tenke på at jeg syklet rundt her i går. Nå er det snøstorm. Vi simter havet så vidt det er der nede. Vi står på kanten av et 200-300 meter høyt klippevegg med snøskavl utenfor. Det er så flott. But we have kind of fulfilled the mission. We have found out there are no sheep up here. No, there aren't. I understand they don't why. like the weather. We already went down. Surprise, surprise. But now we know.
Han har ikke så veldig mange sauer Boki, men han driver litt sånn vekselbruk. Og alt dette her lam. Det lam som går til slakteriet nå, og de da cirka et halvt år gamle, for lamminga skjer i mai måned. De ordentlig myke. Og varme skikkelig jobb, dette. Det forståelig at sauene litt skeptiske her, for dette siste reis. Borgar har en inngående interesse for gamle greier. Han har gravemaskiner, flere bulldosere, han har to svære oljetanker som han har tenkt å lage et vannkraftverk av. Så har han traktorer. Fy filler'n, dette var moro! Traktoren jo kjempegammal! Og han har mange sånne traktorer bortover her. Og de helt ifra barndommen hans. Men han sikker på at han kommer til å få restaurert de, så de kan kjøre igjen. Jeg ser 13 traktorer bare her hvor jeg sitter nå. I'm 44. I have 3 brothers and 1 sister. I'm always been single. You have seen a lot, you've been sailing, you've been everywhere, but you are now with your farm. Yeah. Why? Somebody have to be there. Uh-huh. Is that the main reason that somebody needs to be there? I don't know. Maybe it's not better to be other place. Hele denne fjorden var jo smågårder hele veien. Så her det en av de tidligere gårdene. Det låven som Borgar har gjort om til røykstue. It's a very, very strong smell in here. What kind of technique is it? It's a secret. I'm not going to tell you. Han henger opp sauene i krokene i taket, og så fyrer han med sauelort. Og det skal helst være en bestemt type sauelort som tråkket ned med høy i fjøset. So it's not just any kind of sheep shit you use, it's special. No. That is part of the secret. There's no secret in Iceland. Det han har dratt fram nå en kastrert vær. Han ble kastrert ved 6 måneders alder. Så har han fått vokse et par år. Og så har han da hengt borte i dette hemmelige røykehuset i cirka en måned. Det lukter sauebæsj i hele kjøkkenet. Jeg veldig spent på hvordan dette her skal smake. Borgar, han jo så beskjeden. Han tør ikke å vise meg noen ting sånn ordentlig uten å unnskylde at mange andre som flinkere enn han. Og nå da, etter at jeg har kjent han noen dager, så forteller han meg at han i ferd med å pusse opp det gamle huset her. Altså, tidligere så var dette her et slaktehus hvor kjøtt faktisk ble eksportert til Norge, salta og eksportert. Så bodde folk i huset ved siden av, og det driver Borgar og restaurerer. So this is just found on the beach, driftwood, and you make it into new window frames. Altså, jeg helt lamslått, ja. Den fyren så sykt flink. And then you will live in this house. It's gonna be a beautiful house. I am so impressed. When they were slaughtered, they use it to kill a lamb. They put it here. Boom, that was it. And then they were sure they would hit in the right spot. Straight into the head. Yeah. And I'm so impressed by your technological skills. You can fix a bulldozer and then you have a problem with that. I really like that. Det skip, kålrota og potetene, alle sammen kommer fra denne gården. It's all homemade.
My mouth is running with water. Just can't wait to taste this. Det lett saltet, og så smaker det av røyk på en litt sånn spesiell måte. Veldig godt. Virkelig superdelikat. Because I'm in a wheelchair, I'm not supposed to work. What would you do if you didn't have Sigga? That's a tough question.